Omtrent 3000 nordmenn hekta på radiostyrte biler og med I såkalte RC-klubber. Og hobbyen I ferd med å få skikkelig fotfeste også I Nord-Trøndelag. Hver søndag møtes en gjeng RC-entusiaster I Steinkjær for å måle hestekrefter med sine radiostyrte biler. Det ble artig. Slipp å sette inn og trykke på PC-en for alle. Det alt fra 7-80 år. Det faktisk 70 år her I klubben, så det artig. Det en sånn Bigfoot-bil. Og fyrersjekker da. Og ja, toppfart på 80 kanskje nå. Det går fort. Ja, det ikke bestandig en hangman selv, nei. Mekke og skruer og kjører på det meste som går på fuel. Vi har fly som går på fly også. Mekking av bilene blir det mye av, og det ikke akkurat en billig hobby. Med fly og alt da, så har han brukt den 30.000 nå. Jeg kjøper enda, ja. Men man skal få trøte litt mer selv etter hvert som en kjører sunt. Det nok meningen jeg skal koste hobbyen din hele tiden, eller? Nei, han mener.